I arbeidslivet pleier vi gjerne å skille mellom faglært og ufaglært, men hva med å innføre nye yrkestitler som verken er helt det ene eller det andre? Nå har Høyre fått med seg de andre partiene på Stortinget, minus Arbeiderpartiet og Senterpartiet, på å innføre nye yrkeskategorier for dem som ikke kan følge et vanlig utdanningsløp, skriver Klassekampen. Og hva er poenget med det, Margaret Hagerup, du sitter på Stortinget for Høyre? Ja, først og fremst må jeg jo si at vi er veldig glade for at vi har fått med oss et flertall for å sørge for at enda flere elever i dette landet får et tilbud om å være lærekandidat. For sånn som det er i dag, så er det at noen fylker, sånn som Østfold og Vestfold, er veldig flinke på dette her. Mens i Vardø, som jeg var i for noen uker siden, så er dette et tilbud som ikke finnes til elever i dag. Men forklar hva det er for noen lærekandidat. Hadde du ingenting å bli lærer å gjøre, men det er vel kanskje Nei, å gå i lærer, eller hva er det? Ungdom med utviklingshemming for eksempel, mange av de blir satt i et studieløp der de går på studiespesialiserende. 3, 4, gjerne 5 år. Mange av disse ungdommene kunne hatt bedre av å fått et yrkesløp der de kommer 2 år i skole, og så får de 2 års opplæring i bedrift. Da blir du lærekandidat i dag, og så får du noe som heter et kompetansebevis. Og vi mener jo da at regjeringen skal utrede om disse her elevene som da i dag tar et kompetansebevis, om de skal få en yrkestittel. På samme måte som en tar fagbrev og blir kokk, så kan en si at disse elevene her får en betegnelse som kokkassistenter. Og det mener jo vi kan være med å løfte statusen til ungdommer som i dag i stor grad mislykkes gjennom skoleløpet, fordi at vi ikke har alternative veier innenfor de, og at de blir presset inn i et løp der de ikke klarer å finne seg til rette, og de klarer heller ikke å fullføre med en planlagt kompetanse. Trude Tindlund, du er LO-sekretær, og dere har uttrykt dere kritisk til dette, disse nye kategoriene. Hvorfor det? Jo, for det første så er det jo ikke noe behov for en kategori mellom faglært og ufaglært i arbeidslivet i det hele tatt. Allerede så finnes det i de fleste tariffavtalene kategorier som kalles assistenter eller hjelpearbeidere. Og det som på en måte vi er opptatt av her da, lærekandidatordningen er laget for en veldig liten gruppe. Margaret var inne på det her, at det handler om de som på en eller annen grunn ikke har forutsetning til å fullføre og nå kravet til et fullt fagbrev, ikke sant? Med enten om det er fysisk eller psykisk funksjonsnedsettelse, eller det er kognitiv svikt. Det som vi reagerer veldig sterkt på, det er at vi skal utvide den ordningen og få flere igjennom. Det vil jo være en fallitterklæring, for hvis det er sånn at det handler om tid eller ekstra tilrettelegging for at man skal kunne fullføre et fagbrev, så er det jo ikke lærekandidatordninger man er. At dette her er en gruppe som har store utfordringer, det er vi veldig godt innforstått med. At man trenger å styrke ordningen og tilretteleggingen for de få, heldigvis, som er innenfor den ordningen, det støtter vi 100%. Men det er mange andre måter vi kan legge til rette til det på, enn å senke ambisjonsnivået og tenke at vi skal ha flere ungdommer igjennom et løp som er laget for dem som ikke greier å fullføre. Hagerup. Ja, jeg må jo si at jeg synes det er sunn og ellers å si at dette her er å senke ambisjonsnivået, for det er jo å ikke ta på alvor all den ungdommen som sitter igjen med en arbeidsevne som samfunnet trenger. De gjør en reell jobb, og de gjør en jobb som er viktig for oss. Når 97% av de som har lettere utviklingshemming ikke er i arbeidslivet i dag, om ikke klarer å verdsette de, hverken å gi dem en plass i utdanningssystemet eller gi dem en plass i arbeidslivet, så viser det at systemet er klart for en endring. Og jeg mener jo, og jeg er glad for at det kun er Senterpartiet og Arbeiderpartiet som har stemt imot at den skal utrede yrkestitler, for jeg mener jo at det er jo nettopp å gi disse ungdommene en rettmessig plass i utdanningssystemet. Og veldig mange av disse ungdommene har jo avklart kanskje allerede i barnehage og ungdomsskole at de vil ha god nytte av å være lærekandidater. Hvem kan det gå utover da, hvis man gir denne gruppa en ny kategori med påfølgende yrkesstolthet til det de driver med? Ja, de har jo allerede en plass. De får jo et kompetansebevis. De får jo en individuelt tilrettelagt læreplan med en avtalt grunnkompetanse som ligger på et nivå under fullført videregående, fordi at det er det de har evner til å gjøre. Og det å på en måte konstruere en stillingstittel som det ikke er behov for i arbeidslivet for det har ikke noe for seg egentlig. Hva er feil med det? Hva kan være farlig med det? Det finnes jo allerede assistenter og hjelpearbeidere allerede. Det er ikke behov for å etablere en ekstra stillingstittel mellom ufaglært og faglært. Det Norge har behov for, det er fullverdige fagarbeidere, og også fagarbeidere som tar høyere yrkesfaglig utdanning. Det som vi frykter kan skje på sikt, er at vi her, ved å innføre en sånn mellomtittel her, vil faktisk
vil føre til at man lemper på kravet, og så lar man alt for mange komme, gå igjennom en ordning som egentlig er laget for de som ikke har forutsetning til å fullføre, og det vil på en måte svekke fagarbeiderne på sikt. Hvorfor er ikke du redd for det, Hagerup? Nei, for jeg synes jo det er synd at LO ikke tar disse her ungdommene på alvor, for okay, for 20 år siden så var både LO, NHO og Utdanningsforbundet imot dette her, men det var jo de tidene en mente at disse personene skulle være på dagsenter, at de ikke hadde en arbeidsevne. Så har vi sett i løpet av de siste årene at her er det en stor arbeidskraftsreserve som vi må ta nytte av. Disse personene som er lærekandidater i dag, de jobber på restauranter, de jobber i matbutikker, de jobber både i inkluderingsbedrifter og i ordinære bedrifter. Og det skulle jo bare mangle at ikke vi skal se på muligheten for at de skal få en assistenttitel og ikke bare et kompetansebevis etter at de faktisk har gått 2 år på skole og de har gått 2 år i lære i yrkeslivet. Og vi må sørge for at enda flere får denne muligheten, for dette er jo folk vi virkelig trenger i norsk arbeidsliv. Ja, altså det å legge frem en slik ordning som senker kravene og få flere til å gå gjennom den, altså det mener jeg er å gjøre bjørnetjeneste for de som kanskje har mulighet til å fullføre med bedre tilrettelegging og bedre utdanningsveier. Så dette her er å på en måte også skape et behov som ikke er der, men det er helt klart vi ønsker også at de skal ha gode muligheter i arbeidslivet. Det finnes varig tilrettelagte arbeidsplasser og så videre, og det er også mulighet til å få jobb hvor man på en måte på arbeidskontrakten sin har assistent, uten at man på en måte har fått en titel gjennom utdanningssystemet, for det er det ikke behov for, rett og slett. Det mener altså ikke et flertall på Stortinget, blant andre Rødt og SV som er med på det, som vi hørte, så nå skal det i hvert fall utredes, så får vi se hva som skjer videre. Takk skal dere ha begge to, Margaret Hagerup fra Høyre og Trude Tindlund fra LO.